Du må sette melka i kjøleskapet, ellers blir den varm. Hun falt bakover. Han er alltid i godt humør. Han la fra seg hammeren fram på kanten av taket. Kom hit. Kanskje du har lyst til å gå på kino? Jeg har lett overalt. Vi dro hjemmefra klokka 8 om morgenen. Hun har vært utenlands i 2 uker. Nedenfor huset vårt ligger det en bensinstasjon. Jeg har jo allerede sagt at vi ikke kommer. Der kommer hun. Han skulle komme hjem før klokka 12. Hvor ofte må jeg si at du må slutte å være overtroisk? Anne gikk lenger enn hun hadde tenkt.